The race for the Arctic has begun, and hunting for all resources continues in the high north. Barents is ticking. Festivalen har stor betydning for hele landsdelen og for det viktige kultursamarbeidet over grensene. Og jeg veldig glad I festivaler og tror nok at dette en av de kulere vi har. Og med dette så erklærer jeg Barents Spektakel og Barentsdagene 2013 for åpnet. Stand up and get what you. Kom til verden I en mursteins gård og ble en gategutt. Og ingen gategutt født I går. Han finner tidlig skyteskår og krutt. Счастлива без вас.
kan jeg få takke pikene på broen for invitasjonen. Og for at de lager et jævlig spektakel her. Faen, eller? Be my dance.